Nettside. Men det har jeg jo allerede, tenker kanskje du. Vel, jeg har en sofa også, men det hindrer meg ikke å kjøpe en ny og bedre sofa. Hvis den sofaen jeg har er en madrass som ligger på to ølkasser. Har du ikke en god strategi på hva du skal faktisk bruke nettsida di til, så er den egentlig ikke så optimal som den kan være. Mens hvis du derimot har tenkt gjennom litt hvordan brukeren skal bruke nettsida di, så har du muligheten til å få så utrolig mye mer igjen på alle nivå i forhold til hva du kan kommunisere ut til den som sitter og holder på sida di da. Ved å ha en resultatdrevet nettside som jobber for deg, så skal nettsida være den ansatte som jobber hardest for deg hele tida, hele døgnet, 365 dager i året. Hvis du har lyst til å snakke mer med meg eller en av de jeg jobber med, så finnes det helt sikkert en link et eller annet sted her som du kan trykke på for å avtale et møte med oss.